Takk, president. Opptakten til denne debatten har jo minnet oss om at EU og EØS-spørsmål så langt fra bare er et anliggende for Utenriksdepartementet, eller at betydningen består i at vi kan selge varer, at eksportnæringene trives, og at det er betydning for sysselsettingen. Vi må i større grad være oss bevisst at EU-retten over kobling til denne gjennom EØS-avtalen også gjør at vi deltar i et forpliktende internasjonal rettsdannelse. Stortings- og styringsverk må i større grad være bevisst dette samspillet. Dette setter også nye premisser for våre domstolers og klageorganers arbeid. Det er rettsanvenderne og dommerne som skal ta stilling til enkeltkrav og enkeltskjebner uten politisk innblanding, men samtidig også harmonisere rettsnormen i et sammenhengende rettssikkert system som forener internasjonal rettsdannelse, som vi da er en del av, med nasjonal lovgivning og prioriteringer. Jeg vil takke utenriksministeren for at debatten også i dag kan berikes av klima- og miljøstatsråden. Det understreker nettopp poenget med hvor mye innenrikspolitikk det ligger i vårt forhold til EØS. Vi ser stadig at EØS-borgere får direkte og individuelle rettigheter i de tilknyttede stater, der folkeretten ellers bygger på at staten er rettssubjektene, og hvor den praktiske effekten for borgerne i større grad er avhengig av statenes vilje til etterlevelse, så er det en ganske stor forskjell når det gjelder borgernes rettighet direkte under EØS-avtalen. Den britiske prosessen mot utmeldelse av EU har illustrert hvor mye mer et EU-medlemskap er enn et avtaleforhold mellom stater. Samme standarder og regelverk legger grunnlaget for sivilsamfunnets og de nasjonale institusjoners og bedriftenes horisontale samarbeid i Europa. Basert på borgernes frie bevegelighet har det også skapt utjevning og materiell forbedring av levevilkårene i vår verdensdel. President, jeg mener det er grunn til å stoppe opp når vi nå hvert øyeblikk runder 30-årsdagen for murens fall og den tidligere østblokkens integrasjon i det europeiske fellesskap. Tjekkoslovakia, Polen og Ungarn ble medlemmer for 15 år siden. Deretter har det på fredelig vis oppstått to stater av Tjekkoslovakia, nemlig Slovakia og Tjekkia. Øst-Tyskland er blitt en del av et samlet Tyskland. Velstanden i disse landene er mangedoblet etter statssosialismens sammenbrudd. En tjekker har nå 73% av tysk levestandard, Slovakia 63, Polen og Ungarn hver 57%, og den er stigende. Østtyske borgere har nådd 95% av levestandarden sammenlignet med det tidligere Vesttyskland. Og en så viktig parameter, president, som levealder, der er altså forskjellen mellom de to delene av Tyskland for mannlige arbeidere gått ned fra 7 år, som østtyske arbeidere levde kortere enn sine kolleger i vest. Det er tall som teller. Dette skyldes selvfølgelig også en overgang til velstand gjennom mer handel, et rasjonelt og effektiv markedsøkonomi, men også et demokratisk system som slår ned på urettferdigheter og korrigerer feil. Så har man også sett at utreise for en del av arbeidstakerne har sendt penger hjem til sine familier og lokalsamfunn, et fenomen som vil være forbigående etter hvert som de når vår levestandard. For de som husker vår venstresides mantra under diskusjonen om norsk medlemskap før 1994-avstemningen, så var jo påstanden at vi ikke skulle være med fordi EU var og ville forbli en rikmannsklubb med brodd mot fattigere land. Det skulle altså være en handelsblokk som holdt andre ute og slo ring om egne privilegier. Så ble det nye og selvstendige og spirende demokratier som ble integrert og gikk fra stagnasjon til sterk forbedring av levestandarden for vanlige mennesker. Selv om ikke dette skjedde uten overgangsproblemer, og fortsatt ikke skjer uten overgangsproblemer. Men så kan man også si, de politiske tendensene som vi har forført bekymring for, de motvirkes og bekjempes også ved det internasjonale fellesskapet som de tidligere østblokklandene er med i, og som forrige taler var inne på, det er tegn som tyder på at dette verdifellesskapet etter hvert smitter over. I disse tider hvor vi ser at de mest rotfestede demokratier i verden også kan gjennomgå ubehagelige trender, så skal vi ta vårt egen rettsstat og demokrati for gitt. Det må også vedlikeholdes på den hjemlige plan, og det er selvfølgelig også
anledning til mange debatter om det. Takk.